Du har kanskje hørt begrepet G15-time. Dette en del av driftsoppfølgingen på skogsmaskiner, og viser tidsbruken på ett eller flere skift. Du må selv aktivisere driftsoppfølgingen. G1 og G15 står for grunntida. Det den tida maskinen går eller i virksomhet. All tid som går med til opparbeiding, lessing og terrengkjøring teller med. Det samme gjør det vi kaller øvrig arbeid, for eksempel å se på kart og driftsinstruks, og hjulkjøring mellom driftene. Trailerflytting, lengre reparasjoner og lignende, det teller derimot ikke med. Tallet 15 i uttrykket G15 står for antall minutter stopp føreren kan ha innenfor grunntida. Når Helge her setter på kjede som har falt av, det en stopp som bare tar ett minutt. Det innenfor G15-tida. Hadde han derimot hatt en vedlikeholdsstopp på mer enn 15 minutter, hadde det ikke gått inn i G15-tida. Det samme gjelder når Helge tar en 20-minutters matpause. Han må da registrere på maskins datasystem hva stoppen på over 15 minutter brukt til. På denne måten kan maskinføreren dokumentere overfor sin arbeidsgiver hva tida brukt til. Noen ganger snakker vi om G0-tid. Da blir alle stopp trukket ut og må kvitteres for. Det vil si at det bare den tida maskinen eller kranen i bevegelse som registreres som G0-tid. Stopp for å sende eller motta datafiler eller en kort tur ut på do, det blir da trukket fra og må registreres. Hvilken grunntid som skal registreres kan entreprenøren selv stille inn. I stedet for G0 eller G15 det i dag mange som velger G10-tid.